For deg som skal beise terrassen i år, så er det jo et hav av farger. Vi har to kart her hos oss. Et fra Jotun og et fra Jøko. Nå skal jeg beise opp noen av mine favoritter. Og det er jo veldig smak og behag på hva man vil. Jeg liker mer det naturlige. Men så er det mange som gjerne vil ha brunt, sterkere grått, lysgrått, beige, gult. Her er det nordisk tre. Det er greit å røre opp litt før man heller opp i rullekaret. Nordisk tre funker fint hvis du har naturtomt, for eksempel. Eller ikke vil ha så veldig mye farger da, på terrassen. Her har vi en mørkere farge. Den heter gråsvart. Og det er jo også veldig trendy med mørkere behandling på både terrasser og husvegger. På mørkere farger så er det jo i hvert fall lurt å gå med pensel imellom borda. Hjelp til terrassebeis, det fikser vi!